Ja, men det er vi fint, er det. Vi er den nye filmcrewet. Vi er den nye filmcrewet. Det kule filmcrewet. Vi er det crewet du ikke kødder med. Skjønner du det? Fra BS til B. Det er ingenting gangst når man står i en heis, ass. Det er ingenting. Nei, da. Velkommen til dritt-TV. Du, hold kjeft. Jeg gidder ikke sånn her nå. Okay. I dag er vår første episode. Mitt navn er Ørjan. Mitt navn er Jesper Bø Ellingsen. I dag så er temaet faktisk å finne noe kule, fresh nye klær til sommeren. Så vi skal ut på reise med det og høre hvor de beste sportene på handla er. Så følg med! Vi kløper jo vekk her. Det er jo det som er fine med redigering. Altså, du kan ikke gå... Stopp. Oi. Nå står vi altså midt i smørøyet av Bergen sentrum. Det er faktisk dette punktet her som er signalstedet for altså midtpunktet mellom de syv fjell. Ja. Hvem er det som har best look av meg og Ørjan? Og hvor er det vi kan shoppe nye sommerklær? Sara. Sara, men det er ikke en Sara her i Bergen, er det? Nei, du må fly. Ut og fly. Ut og fly for å handle sommerklær? Ja, det var det. Ja, eller skal vi ta den billige varianten på H&M eller Weekday? Det må bli høyere, det. Gina. Big Buck. Hva vil du si er den kuleste stilen mellom meg og Ørjan her? 10 av 10 sommerfett. En sjuer. Det er solid score, altså. Må gå for deg, faktisk. Ørjan, han har freshere. Nei, deg. Meg? Ja. Å, nei. Å, nei. Mener du det? Shit. Hva synes du? Nei, jeg er enig. Altså, jeg likte din stil. Jeg synes han var fin han også, men kjorten tar seieren i dag, altså. Så snill, du kan få en 80, altså. Nesten 6-7, ja. 6-7-1. Ja. Ja. Det er det høyeste jeg har fått i hele dag. En dame som kom bort til Bjørnar med kamera og bare slo det ned og sa sånn, for faen ikke filme her! Folk begynte å klappe. Få de ut! Få de ut! Det lønna seg. Nei, men tenk om det er noe som er på supersag, så 90% avslag. Det står maks 70 da. Og det er alltid de 70% tingene jeg bare ting vi kan. Det vet du ikke. Du har fått med en liten guide, og hvem er du? Jeg er Felix Oen. Felix Oen, ansatt på Retro. Håper med. Skal på festival i sommer. Jævla, den er her, ass. Sånn litt sånn oversized summer shirts. Har vi tilbake til droll de må gjøre da. Den er sylfrekk. Den er god. Se. Den er så frekk at jeg vil ikke se på prisen. Nei, det er hissig pris på den, altså. Det er det. Et maleri, det der. Det er kunstverk. Salg. Jeg elsker salg. Er det noe på 90%? 90%, kanskje ikke 90. 70 for you, my friend. Han får ikke mikk, for han klarer ikke å snakke skikkelig. Han har en sånn talefeil. Han klarer ikke å si L. Da er du oppe i litt under 1000. Men rekner du ut. Ha det bra. Det blir ikke over 1000 nå. Nei, det er rett under 1000. Perfekt. Takk for handelen, så. Hjertelig. Felix fikser. Felix fikser. Jeg fikser. Fikser Felix. Først og fremst så må jeg jo si at dette var jo en helt annen verden fra det vi har vært på tidligere av kundetilfredshet, holdt jeg på å si. Uten tvil, 6 av 6. Ja. Altså, helt 100%. Konge. Utvalgsmessig så kanskje en, jeg vil si en femmer. Det var ganske mye fett der. Men pris? Alt for dyrt. Altså en shorts til 4002 eller noe var. Ja, det var litt. Til tross for salg, så vil jeg si at dette her er en toer, altså. Ja, prismessig, men de tingene du har er veldig mye i samme stil. De har veldig mye kult. Men det er veldig en for ett format, på en måte. Så jeg vil si 4 av 6. Men det er en god butikk. Absolutt god butikk. Jeg tror jeg liker det så godt, fordi det er litt min type stil. Ja. Du har litt sånne skjorter og litt sånn classy, men chill, laid back, jeg vet ikke. Mens min type stil er vist dritt da, som var etablert i denne videoen. Ja. Drittklær.